Hei og velkommen til Sjøørretfiske i sjøen. Åsmund og jeg har tatt oss en tur til en plass jeg har vært veldig mye, men det er lenge siden jeg har vært her da. Fordi nå har vi vært overalt. Vi har vært på, hvor det ikke vært ennå, og leit etter sjøørret. Ja. Det er nesten overalt. Så nå har vi flyttet oss litt lenger inn i fjordsystemet, og tenkte kanskje vi skulle prøve å se om vi finner noe sjøørret litt lenger inne da. På den plassen her så er det på en måte liksom mange sånne bukter som går innover. Det er litt mer roligere vann her. Også i tillegg så har vi her ute et skikkelig bra ålegressområde da. Så håpet er at vi finner noe sjøørret der. Hva tror du? Har du trua? Ja, om vannet blir varmet opp vet jeg ikke, for det er jo minusgrader på natta. Men vi er heldige da. At sjøørreten kanskje den merker noe, ja. Kanskje. Tanglusa blir mer i farta. Mer i fart i loppene, ja, og også tanglusa. Og så er det jo mye svaner her, det er masse ålegress. Ser du de holder på der ute? Ja, herregud. Så ser du de driver og dykker, og det betyr at de rekker ålegresset. Det betyr at det ikke er så innmari dypt akkurat der. Men hele der sånn en sånn skikkelig ålegressbanke da. Men hva tenker du med fluevalget da, Åsmund? Jeg tenker at i og med det er sol da, så har jeg valgt noe som skinner litt i sola, som reflekterer seg i sola. Derfor har jeg valgt en kobberbass. Du har kobberbassen? Kobberbassen. Ja. Fordi at sola skinner, det reflekteres, og da glitrer det kobberet. Trigger fisken kanskje? Nei, jeg kjører med kobberklimpen da også, jeg. Jeg har hatt skikkelig trua på den. Åh, så deilig. Skal jeg være her i hele dag? I dag! Yes. Nei, men vi får komme oss ut og prøve litt. Ja. Oppover der, Åsmund, så det er litt her sånn cirka, så går en sånn liten rygg ut, og så er det en sånn kant bortover her sånn, hele veien bort, så blir det dypere inn til land der. Så, ja, du må liksom prøve deg litt fram da, men du kan gå ut her, og så kan du fiske oppover sånn, og så kan du prøve et par kast den veien. Du fisker med intermediate, og så tenkte jeg også fiske grunna her, og så kan vi flytte oss litt rundt her nå for der borte er det fortsatt litt is. Nei, vi må få kastet litt. Det er litt supergira, eller? Det er alltid lurt å dra ut lina på land. Så kan man strekke den. Strekker man lina og legger den i kurven. Det er lurt. Vi lister oss. Og det er klart i vannet. Hva tror du? Sitter den på første? I dag skal vi kose oss. I dag skal vi ikke flytte noe. Vi skal være på øya her i hele dag. Og det er så mye fiske på her at det... Ja, jeg skal fortsatt prøve å fiske. Jeg skal fiske inn her. Jeg skal også få fiske av tuppen der. Wow. Kom, vi går litt nærmere. Jeg prøver meg lenger inn i bukta, Åsmund. Jeg prøver meg litt innover i bukta her. Se om det går noen ørreter her på morgenen. Se her. Her er det ålegress. Ålegress. Ser du? Ålegress. Så det er jo sånne små stumper da. Det er klart tanglusa elsker å gå i dette her, og svanene er jo helt avhengig av dette her om vinteren for å overleve. Og inni dette her så er det masse tanglus, og det vet sjøørreten å utnytte, så vi skal prøve ut på der etter hvert også, utover på tuppen i sundet der, og vi skal fiske litt oppover der. Det er en del isflak rundt her, altså, så jeg er litt spent på hvilken vindretning det blir da. Men det er rimelig kaldt på tærne, altså. Det er kaldt i vannet, Åsmund. Se her, vet du, her er det ålegress. Ålegressdumper. Så det er klart det her, vet du, her er det en og annen tanglus, og kanskje en og annen tangloppe som holder til her, og det vet sjøørreten, vet du. Ok, vi går under. Her ser dere ålegress, vet du. Ålegress. Jeg setter sjøørreten pris på om vinteren. Stilig. Så det er klart, svanene elsker dette her, de korte gressa, så de går jo og beiter på det. Og så sjøørreten går jo gjerne inn i det her og leter etter små ting da. Så det... Nå har du i hvert fall sett at det er sånne små stumper med ålegress. Det her blir jo mye lengre, men det er faktisk mulig å kikke etter det nå på vinteren. Altså. Det er ikke lenge før isen er på vei inn her.
Får vi litt sånn sønnavind nå, så driver isen på. Nei, men. Da kan vi bare dra på nordsida. Nei. Nå er det te-tid på Berlelsen. Jeg tar meg en te, Åsmund. Ja. Åsmund og jeg har tatt oss og pakket sammen. Nå har vi ventet her en halvtime. Og da kommer sønnavind, og all isen er bare pakket hele bukta full av is. Så vi tar en sjanse. Ja. Vi stikker over på andre siden og ser. Så håper vi på at det blir isfritt her etterpå. Ja, vi får satse på at det er isfritt etterpå, eller så får vi bli der borte da. Skal vi gjøre det da? Stikk over. Se her, vet du. Hæ? Her er det i hvert fall isfritt. Jeg håpet det skulle være isfritt helt inne ved den lille øya også, ja, men det er ganske fin den bukta her da. Skal vi ta noen kast her, eller? Jeg legger flua opp langs fjellkanten der, og så kan du få de første kastene, så ser vi om du får noe fisk. Så kan jeg prøve å kaste oppover der, og så fisker du innover der. Nei, det var ikke noe vits. Vi drev og ventet på isen der oppe og håpet vinden skulle ta taken, men det skjedde ikke. Kanskje vi går tilbake etterpå, vi får se. Prøver i hvert fall her noen kast. Den vinden den har tatt seg litt opp, det kan være det. Kanskje vi kan satse på å gå tilbake etterpå. Det er jo deilig åkke sånn da, om vi får fisk eller ikke, men vi har lagt ned så mye tid og flyttet oss på så mange plasser, så fortjener vi noe fisk her. Det er helt klart. Det var ikke dumt å gå tilbake hit. Jeg trodde det skulle være mer isfritt, da, men vi kan vade ut i de steinene. Så kan vi fiske innover der, så er det en grunne der ute. Så skal vi vade langs kanten, så skal vi fiske oss ut da. Jeg håpet det skulle være isfritt der, men det er det ikke. Det blir fint ut, da kan Åsmund gå utover der. Tenkte jeg skal gå bort til stein og så fiske rundt der, og se om det er noen fisker inni der. Come on! Jeg skal ut på den steinen der. I hvert fall ikke ut på den, jeg skal stå rett bak her. Så skal jeg fiske hele veien nedover der. Og så er hele området der. Og så står Åsmund der oppe da. Kanskje jeg skal prøve en Pink Lady. En hvitrosa. Kanskje jeg skal gjøre det. Det er rart med det greiene der når man får sånn der følelse at kanskje det er tingen. Selv om jeg vet, jeg har ikke noe så himla mye å si, men jeg prøver en Pink Lady. Ja, nå har det åpnet seg opp litt mer. Gå inn og stå på, skal jeg gå på tuppen der. Ja, vi går opp til Åsmund, og så prøver vi sundet der. Se om det funker. Jeg skulle prøve sundet her, men det er jo ikke, det er jo ikke så mye åpent. Så vidt jeg får fisket ut her. Vi kunne fått bort den resten av isen, så hadde det vært helt supert. Men... Ja! Fisk! Joho, så deilig!
Å, nå ble jeg glad! Oi, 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 oi. Så deilig, ja. Ah, nei, og snatta! Så typisk. Jeg må sjekke den kroken, altså. Tuppen er gåen. Det er tvil om at det er fisk her som driver og holder på rundt her, men er det å treffe de da? Karlbåterne. Åh, der er det grunt! Nei! The lady is gone! I need another lady. Skal jeg prøve flue oransje da? Det hadde jo vært litt kult da å fått en sjøørret i hoven. Det hadde vært gøy å fått en sjøørret i hoven. Men. Vi fant jo fisk til slutt. Om vi så ikke fikk den opp, så. Oi, der tok den! Der tok den! Åh! Yes, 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 yes! Åh, den tok når han sank. Steike! CDC-fluer, vet du. Kamera, skal du få friheten tilbake? Oi, den er ganske fin! Se på den da! Og så er det litt ålreit å ikke ta fisken så mye ut av vannet. Prøve å ha den i vannet. Kom her. Ja! Det var deilig. Da er det fisk her, Åsmund. Nå ble jeg overrasket, altså. Jeg hadde ikke begynt å dra igjen. Jeg kjente at lina strammet seg. Så han tok den jo hardt da. Så han satt jo ganske godt, men det sier jo litt, hvis fisken er i nærheten og ser flua, så tar den, altså. Men det er det å finne fisken. Og ha en god bøtte med flaks. Oi. For en dag. Og det kommer en dag i morgen, Åsmund. I morgen skal vi fiske også. Skal vi gå på andre siden og ta noen kast der, eller? Siden vi har stått og kastet her så mye. Og så kommer det noen sånne isflak her, som ødelegger litt for oss. Ok, da vi tar en kjapp tur over på andre siden, så tar vi siste kastet der. For kvelden, vi rekker det. Det var en kjapp tur. Nå rakk vi akkurat sola på andre siden her. Oi, så fint. Da bare smyger du deg sakte utover. Etter hvert som du fisker av. Stikker vi litt lenger opp. Litt lenger opp her. Oi. Da er det siste timen. Men vi fant jo fisk til slutt. Her går det litt sånn, og så går det en sånn kant ned her. Denne fiskekanten. Åh! Nei! Åh, rett ved land her. Oi, ja, den sugde på. Ta den en gang til, da. Ta den en gang til. Den overrasket meg fullstendig. Jeg fikk ikke gjort tilslag. Noe særlig puls av de greiene her, da. Ja, nei, vet du hva, vi flytter oss enda lenger opp. Det er tydelig at det går en fisk her og jager litt. Se om vi klarer å få kloa inn her oppe. Går litt lenger opp. Den dro lina ut av handa på meg. Jeg hadde ikke kjangs. Så var jeg ikke helt... Jeg fulgte ikke med. Som er litt dumt, da. Der. Nå skal jeg være klar. Det er helt klart. Kom igjen, da.
Jeg håper den gikk den veien. Føler jeg følger fisken oppover. Jeg vet ikke. Jeg bare følger magefølelsen. Jeg tror det at det er så klart i vann her at hvis jeg får den flua foran huet på den, så tar den. Garantert. Men den fisken der stakk jeg, så det er godt å si. Prøv litt lenger opp her. Langs kanten her sånn. Litt som siste innspurt nå før sola går ned. Nå er vi klare. Med Lady Flue Orange. CDC-flue, vet du. Først skal jeg ta et veldig kort kast. Sånn. Bom. For jeg kjenner den kanten går litt sånn bortover, og så litt ut, og så blir det sånn dyp kant bortover der. Så jeg tenkte, være litt lur nå. La den synke litt ned. Nå låser jeg lina mellom fingrene for hvert inntrekk. Der ja! Ja da! Der var den, vet du. Jeg fulgte magefølelsen. Kom da. Ja. Sånn, og så bare rett ut. Hold den litt. Det var moro, altså. Få hjertepumpa i gang. Når du har kastet ferdig nå, bare fisker du godt inn, og så går vi bort, og så fisker du på neste tupp. Går ut på de stedene der, og så kaster du oppover sånn. Nå fisker vi effektivt, skjønner du. Tar vi et kast langs kanten først, Åsmund. Sånn, ja. Ikke så nærme, litt lenger ut. Der, ja. Så har du en synke der. Perfekt kast. Så har du en synke der. La den synke litt til. Vente. Der, ja. Nå kan du begynne å dra inn. Nå fisker vi der først, og der først, og så går vi 10-15 meter, og så fisker vi bortover. Så leiter vi opp fisken, i stedet for at fisken skal komme til oss. Yes, da går vi inn, og så tar vi et par kast til, da. Før kvelden. Kjenner jeg det er plass til en burger, ass. Hæ? En burger og vørterøl. Ja, vi stikker bort og tar et par kast til det. Så har jeg lært Åsmund å fiske litt sånn der tre kast, flytte seg, sånn at han liksom får fisket et område, da. Så nå har vi gått tilbake igjen, bare for å sjekke. Siste sjans om det er noen ørret der inne her. Og noen ganger kan du parkere deg, og så kan du stå og kaste litt sånn i form, gå på land, vente, gå ut og kaste, eller du kan jage etter fisken, da. Det er ofte det kan gi litt resultater, altså. Skal vi ta et kast til, og så gir vi oss? Hæ? Siste kastet. Jeg må dra i nå, da. Har du et kast igjen? Skal du ha et kast til? Ja. Bare et kast til. Ja. Da var vi ferdige for nå, da. Takk for turen, da. Jeg tenkte du skulle få lov til å... I morgen, så skal du styre showet. Jeg? Ja, du, ja. Skal vi se, da. Skal vi lære deg litt mer fisketeknikk? Det er moro, det. Du får liksom feeling av der er det kult, og der er det kult, da. Det er helt ny plass for deg, da. Ja. Og så vi ses i neste episode av Sjøørretfiske i sjøen. Ha det!